Her. Kan gå for skuddet også. Den går faktisk inn. Rosita Siquere. 1-0. Og bra spill. Nå kommer Viking i stedet, og da er det 2-0. Jan-Erik Delanley. Ja, det er en vakker kontring. Ja. Nesten så Fjelsbø får brutt den. Ligger de. Nå kommer skuddet. Og Siquere. Og Siquere. Og så er det 3-0, og det er... Ja, det var Siquere. Og to. Det blir litt med mottaket, men Siquere tar imot. Det er råsterk. Snur rundt og skyter. Vi er keeper, og så er det hjørnespark i siste ordinære spilleminutt. Ingasson er framme også nå, nærmest på permanent basis. Der er Siquere. Tråkler seg innover. Vanskelig å få tak på Siquere. Stor og sterk som han er. Og her da! Pappa Badou i å dominere. Her er Vieux-Sané. Ja, der ser vi Sané. Dette er kanskje svakheten hans, at han overvurderer seg selv med ball iblant Sané. Stoler voldsomt på fysikken sin. Benken. Det er vel nettopp de to. Kanskje aller mest ser det ut som. Skal vi se her på Siquere! Treffer stanga over mål der, Siquere. Bra slått corner. Austbø fram igjen. Det var ikke langt unna. For Iven Austbø inn igjen der. Austbø, der Siquere! Og er det mulig? Var det Lasse Stav som kom? Viking, snarere tvert imot. Det har blitt en ordentlig åpen og artig avslutning på dette lokale oppgjøret. Her kommer McDermott ut, men ikke nok. Og så bommer Danielsen. Nisha. Kommer ikke til skudd ordentlig. Så ble det en skade på... Så finner Siquere den duellen. Lædre Bjørdal, og så kommer ikke avslutningen.